Vi har kalt det for Langfredag Open, og jeg synes først og fremst skal vi gi, dommerkollegiet. Det er overdommer doktor Bernard Bakken. De har et forferdelig ansvar når de skal begynne å så kontrollmåle glassene liksom, og få holdt orden på hundredelen i denne konkurransen. Jeg synes spenningen her i kveld er til å ta og føle på. Jeg må si... Unnskyld. Bakgrunnen for denne konkurransen, det skal jeg fortelle litt om. Det har sammenheng med en tur som vi hadde enkelt ut av den gjengen som er her over til Åkerøyene. Hvor vi var så heldige å ramle bort i en konkurranse på en pub i Stromnes, hvor den skotske mester var til stede. Han hette Andy Gunn. Gunn, det var som tilnavn, ellers Andy går ut fra han hette, eller kanskje det var tilnavn det også, men han hette Andy Gunn. Og vi i iver etter en par pint og litt sånn ut på kvelden, så tok vi og meldte på popper da i en sånn konkurranse med Andy Gunn. Og det ble et skikkelig show. Jeg kan godt si at Andy Gunn var langt ut av form. Han hadde fått seg en god del mavemassasje og litt sånn for å prøve å komme i form til den konkurransen. Poppe, han var i kjempeform den kvelden. Og vi var ikke klar over da, på det tidspunkt, at Poppe er en utrolig kapasitet på området. Vi hadde fått små antydninger på forhånd, men det var jo et fullstendig overrasket publikum som var der når vi... Så det som skjedde, det var at vi kjøpte tre finaleomganger, to innledende omganger som var nok så like, så kjøpte vi tre finaleomganger. Poppes tider på Orkenøyene, synes jeg dere skal bite dere merke i. Første finalunga. 2,14 sekunder. Helt utrolig. Andre finalunga. 2,07 sekunder. Og tredje finalunga. Med en jævla hurtig klokke så gikk den på 1,79. Og det synes jeg er veldig kjent. Da var også Dag Bjørnsen overdommer, tidtagere, veldig patriotisk, Kjell Barstad og Steinar Kulen. Reporter var Yngve Rakke, fotograf Terje Rakke og forbauset publikum Harbjørn Ulstein, Jim og Marianne. Vi hadde en kjempe kveld, spesielt med all den fotograferingen som ble og slik som det var. Det var da utgangspunktet for at vi prøvde å lage noe lignende her i fjor. Det var en sånn fantastisk påmelding i fjor at vi var nødt til å kjøre det som et cup-system. Det var litt synd fordi at Kjell Barstad ble nummer tre. Han er den lokale størrelsen på ditt område. Men han hadde nest beste tid. Men slik er det ofte i cup. Det er de beste som blir nummer 3, 4 og 5 kanskje. Men det er litt taktikk i dette her også da. Det er klart at man skal være motivert for hver omgang. Og det er klart, når man kommer ut i 7. eller 8. pilsen, så begynner det kanskje å røyne på for enkelt, og da, vi har pøs under bord i tilfelle det skjer noe i år også. Vi gjør klar da, i år har vi hatt en fantastisk
pågang med påmeldinger. I går gikk det veldig teit inntil jeg tok med meg lista inn og meldte på halve salen i banketten uten å spørre deg. I dag har vi hatt en del som ønsker å være med, og vi har vært nødt til å bruke ut 16 navn for å kjøre 8 omganger. Overdommer Bjørnsen har med hard hånd skåret igjennom og satt opp deltakerlista, og kan vi nå få referert den, Bjørnsen? Ja. Senest i så har vi da en for mye. Men på den andre siden kan det være ålreit å ha en reserve. Vi må bare finne riktig navnet, så vi må ta en dobbeltsjekk. Men vi skal komme med en liten kommentar til det som Nette sa. Og minne om en ting. I utgangspunktet så er reglene hemmelige. Og det skylder seg en helt spesiell årsak. At det skjer mye triks underveien. Og det avhenger litt av mengde alkohol og centimeter gjenståndes i glasset. Og jeg kan si at i år så vil vi slå hardt ned på rister i glass. Veget hardt ned. Det blir målt med et dertil regnet instrument som er innkjøpt for anledningen for år siden. Men det måler helt ned til millimeter. Bare ned med det. I fjor ble det gjort en liten feil med målinga. Det ble også målt i dunket da, med samme enden. Altså, det kommer visse dommer da. Men det gikk stort sett bra. Så hvis vi bare får ro på oss en liten øyeblikk, så kommer detaljlista. Og så skal vi foreta en trekning om hvem som skal matches i sammen. Så det blir gjort på helt demokratiske prinsipper. Vel, da er vi klare til trekningen. Det eneste problemet med trekningen er at Valur har som sagt show etterpå. Og man vet aldri hva han finner på, for han dikter nemlig opp en sang under marsjen. Så det gjelder å holde på varene. Nå dikter vi alle lappene oppi, de er stokka delvis. Nå stokker vi litt mer. Tror du en ditt oppi bøtta? Hemmelig bøtte. Marianne, to lapper. Vel, første par, de er Kåre Kongsvik og Johansen. Kongsvik og Johansen! Som er på at dommer B må da kontrollmåle glassene. Før de starter, så gjør jeg oppmerksom på at startskuddet er et kling i klokka, og avslutningen er et slag med glasset i bordet, og da skal det ikke røres etterpå. Og da bør det da være tomt. Vi tolererer da et visst antall milliliter i bunnen av glasset, men som sagt, den mengden er da hemmelig. Og innholdet i glasset etter det forsvunnet fra glasset bør det være innabords i minst ett minutt etter at glasset er satt i bordet. Og for dem som ikke er klar over det, så står det da en spirbøtte til hver av deltagerne under bordet. Og hver som skulle ha brukt de. Den som vant i fjor hadde da 17 centimeter spirbøtta. Så det kan vi få med. Det høynes og fisken i vannet. Vått og kaldt og brei flamore. Vi er klar til første omgang. Er duellantene klare med glassene? Ja. Klar? Det går bra, det går bra. Oi. Det var klart, sier det var ikke tvil i det hele tatt. Hvordan føles det? Det føles fullt i gang. Johansen, 8 sekunder. Og Kongsvik, 10,2 sekunder. Så tar vi trekning på andre omgang. Marianne. Klarer
Vel, da har vi en... Altså, målene her kan ikke godkjennes. Kan, Hauge, kan du ha en mugg sånn at du kan etterfylle litt grann? Altså, dommer, vi har ikke godkjent innholdet i glassene. Det mener jeg godt. Vel, det blir en ren Bimax neste runde. Det er Hustøl fra Stavanger og Håkon Sandvik fra Oslo. Inntatt av Hauge. Skikkelig applaus! Håkon, du var også med i fjor. Har du forberedt deg skikkelig til i år, eller tar du direkte på i år også? Altså, alminnelig årelang trening mener du skal holde til at du... Du kom jo forholdsvis langt i fjor, tror du det? Ja, femteplass eller noe, tror jeg. Ja, femteplass, det er ikke dårlig det. Så alminnelig hadde holdt koken alminnelig i gang i hele år, og er nå klar til ny runde. Og forhåpentligvis ambisjonen er å nå enda lenger enn i fjor. Og så en liten kommentar fra overdommeren. Denne Håkon har jo da drevet intensiv trening, så han er på grensen til over i profesjonelle rykker. Er duellantene klar med glassene? Klar? Kom igjen, Håkon! Oi! Huset! Det var mye søling, det, Håkon. Overdommer ønsker at det er en liten kontroll. Lekeklasse, eller? Ja, det er søling. Bjørn? Ja, Bjørn. Bjørn, støtt. Nå kjenner du deg. Får du bensin, bare? Det er en riktig vanskelig avgjørelse. Men, det går for en gang, men det bør ikke gjenta seg. Det er akkurat på grensen. Altså, Håkon Sandvik og Idre. Da gjør vi klart til... Vi kjører tidene. Ja. Da har vi Håkon Sandvik på 6,1 sekunder. En forbedring av nesten 2 sekunder fra forrige vinner. Og vi har... Gustav, 7 blank. Også en meget bra tid. Så, ny trekning. Altså, den som gikk ut av denne omgangen hadde tross alt bedre tid enn begge i det foregående par, men slik er cup-systemet. Vi går ikke etter det beste tiden, vi går etter par. Vel, så kommer en ny, meget interessant par, så håper dommer blir en meget nøye. Det er da denne Aslaket på vei. Og da er det 12. Nei, og Aslak! Hei! Det er jo å være en av favorittene i år også. Ja, det er tydelig. Det er for et veldig press. Det er store konkurransen her, vi er så godt her. Er det derfor du kommer så sent i år? Har du lagt i treningsleir muligens eller noe sånt før du kom opp hit? Ja, planlagt treningsleir, ja, men det skar seg det også, så det er stille ganske uforberedt. Du stiller helt uforberedt, altså? Hvilke tider regner du med å oppnå i år? Ja, vi bør jo komme ned under 3 sekunder i hvert fall. Under 3... Da må vi få ro. Er duellantene klar med glassene? Det går an å holde glasset. Hold i glasset, Boy. Hold i glasset. Klar! Fy faen! Vi har da poppet på 4,1 sekund. 4,1 sekund? Det er 1,1 sekund ned til Pire. Det er oppvarming, ja. Det er litt mer under, det er riktig det. Og så har vi AI. Halv glass på 7,3. Det tyder på en viss form for trening tross alt. Ok, da gjør vi klart til neste par. Ja, meget interessant. Det er Steffensen og Nesgaard. Steffensen og Nesgaard! Et Bergen-Trøndelag-par.
Og vær klar over at Bergen har en veldig fordel her, fordi jeg vant å holde munnen åpen. Vi har litt andre tradisjoner i Trøndelag da, spesielt når det gjelder drikking, men vi skulle jo stille godt nok forberedt for det, altså. Det har vært viktig, skulle begge to ha handicap. Da gjør vi klart. Er du lampene klar ved glassene? Ja. Klar! Jeg tror dommer kollegiet bør vurdere den. For det er litt interessant for å se hva man eventuelt sølte. Det var Stevensen på 4,1 sekund med søling, og så har vi Nesgaard på 6,1. Avgjørelsen er følgende. Det blir et lite tillegg på 1 sekund, og det gir fortsatt den samme vinner, Stevensen. Da gjør vi klar til der kommer den trekning av neste par. Meget interessant. Til jobb fra Savanger. Konkret alt i Åsund. Og Henningsson. Men da blir det veldig mye. Det eneste svenske, nå skal vi se på deg. Er duellantene klar med glassen din? Skjønner svensken fra deg. Er de klar med glasset? Ja. Klar. Jeg tror også at dommerkollegiet må diskutere den. Er det mål og bedt deg, eller? Det betyr at Sverige vinner, for Jåsen har for mye glasset, så han blir ikke det spise. På 6,8 sekunder, med veldig nære grensen for det man kaller skult. 6,8 sekunder! Og Jåsen kom på 10,1, men det var litt verd mye enn glasset. Det kommer av whiskytreninga her. Da trekker vi neste omgang. Det sjette par, det vil si vi har tre par igjen i innledende runde. Ja, da har vi Gulbrandsen, Stavanger og Hole. Erik Hole. Gulbrandsen fra Stavanger og Hole. Det var 4,9 sekunder, men det var svært, svært lite søling, altså. Og Gulbrandsen skulle da bli 8 blank, men det var så klar vinner, så det er ikke mer å diskutere, og heller ingen grunn til å sjekke glassene. Da gjør vi klar for trekning av neste siste par.
Det går litt treigere i år fordi at overdommen er begynt å røyke. Da har vi Flagtvedt og Løland. Og hvor er de tomme hodene da? Nei, sier det. Spennende, skal hilse på Kåre. Ulvepelsen! Ulvepelsen fra Harald. Jeg ser at den ene tiltakeren har hendene i lomma, det var meget kunstig. Er du lampene klar med glassene? Klar? Plassert.
Det er klart. Det siste par blir meget interessant. Det er Ulsteins Baska og Stavangers Fredlund. Da er det Kjell Baska og Fredlund. Skikkelig applaus! Du da, det klarer vi glassene. Dommer kollegiet klar? Etter hvert så klarer vi opp i morgen. Vi tok av Babylon for å ringe navnet her. Nå er du med, nå er du med. Nå må du bare være med. Jeg blir ikke opp over hånden til Jon. Hold på glassene. Nå gir det ikke mange hånden. Du da, det klar? Ja. Klar! Det blir en interessant avgjørelse fra dommerkollegiet denne gangen også. Tidligere så har de lagt seg på linja med tillegg i tiden, så det spørsmålet ikke skjer nå. Det er en heftig diskusjon bak bordet. Men i sammenligning med de foregående par, så må jeg det bare dessverre si at bare skal ha på... ...6,5 sekunder. Og Fredlund, han var hakket her, var klar over det, meget dyktig. Men... det ble opp mot 7 sekunder. 6,8 sekunder. Og da går jeg ut ifra at dommen har lagt vekk på at de søkte opptrent like mye. Søle fikk stå bi denne gangen. Greit, da gjør vi klar til... det var det innledende runder. Da skal vi bare... summere opp den som går videre. Den var bra! Bra!
Sola, det er veldig mye gutt med Sola, men meg og Sola har et spesielt forhold. Og Sola, hun forteller meg veldig mye som ikke forteller til andre. Og Sola har en lyst. Hallo? Kan du finne det som vi er hjemme på deg? Ja. Sola, hun har en lyst som hun har snakket om hele sitt liv. Og når vi våkner om morgenen igjen, så snakker hun om to ting. Det ene som vil ha gjør hver morgen. Det andre som det hun har lyst til. Så det at Sola kommer opp her nå, så skal Sola få utføre sitt store mesterstykke. Bare må ha henne opp et øyeblikk til. Sola, kom her. Sola, hun har satt henne hele sitt liv. Kom her, Svein. Sola har da sagt til meg at hun har en helt fantastisk spørsmål. Det er å plante en bløtekake i trynet på en annen. Jeg synes det er at før hun skal få gjøre det. Så skal vi gjøre det, Per. Er det noen som har lyst til å, har lyst til å gjøre det? Du! Ta lenger ut i lyset. Jeg mener som ansatt. Han får ikke lov for han treffer meg i sted. Det kan jeg lukte på lang avstand. Vi ber noen alle følge nøye med, så dukker du, så går det frem til seg. Marianne? Når jeg mører og svært så lei over ikke være på Ulstein heller en året. Vi er da sterkt inspirert av en Henning som var her oppe i 1985. Da en Line fra Trondlogen fann klokka til Felix Kjeda. Ikke lett når klokka forsvann ordet. Anneline den fine dro på dykkerkurs. Ikke dykkerkurs, men dykkerkurs. På Ulstein Hotel hun bodde. Men selv om hun ikke trodde at det var der hun bodde. Så en dag midt i veka hun dro med bussen etter den siste finpussen. Etter at dette vært sprengd og flengd ut i vattnet ved Felix Kjeder hun vært slengd. Der sokk hun ned på bunnen. Hva skulle hun der i grunnen? Hun ville stjela fra strid den trauste som såga om Felix løste. Da fenja hun godt tak om stridskanonen. Ikke stridskanonene, men stridskanonen. Nei, var det noe så lite hun var ute etter i grunnen? Der hun satt på bunnen med ventilen i munnen. Der satt hun på bunnen og væra. Hvor kan skipsklokka være? Striden hadde sagt hun var forsvunnen, så var det noe vits å leite i grunnen. Så fikk hun litt oppdrift i drakten for pokker. Og hør hvor det klinger klokka! Hun hadde klenodige funnet. Strid, nå er det for Felix forsvunnet. Klokken er fra Felix Kjeder tatt bort. Men gjort er gjort. Anneline fant hva vi alle har søkt.
glede og ære over å vinne et søk. Ja, klokken er tatt på land og vil aldri mer i vann. Hvis noen tviler på om historien er sann, så bare ta en tur på Ulstein en gang. Går vi over til andre runde? Bra. Da gjør vi klart til trekning av første par i andre runde. Det er fire par inn i gang, og så er det finale. Ja, første runde blir meget interessant da. Da har vi Poppe og Johansen. Aslak, Poppe og Johansen er første par i andre runde. Nå må komme ned under 3 sekunder, så det blir spennende litt her. Da er jeg klar med spillet da. Er du lampene klar med glassene? Klar! Supporterinnslag her som jeg er bedt om å videreformidle. Det er 30 boblemedlem i andre runde. Hvis det sier noe. Ja!
Ok, gulantene klar ved glassene? Klar? Hva sier dommeren om den omgang? Vel, det viser at boblene er relativt sterke her. De søler også, Emil. Hva er tiden før? 5,8 sekunder! 5,8 sekunder! 6,1. Og jeg synes forskjellen var så klar, så er det ingen grunn til å diskutere noe mindre enn i klassen. Da går Steffensen videre med 5,8 sekunder. Håkon Sandvik. Olaf Henningsson, Sverige. Og svensken, kom igjen! Skikkelig applaus nå! Heia Sverige! Heia Sverige! Jeg trodde det skulle bli verst med deltakerne i cupen, men jeg synes publikum begynner å bli mer og mer høyrøst etter hvert. Er du lantene klar med glassene? Klar! Nå er han orenner ut. Ja, kikker jeg på det. Og Steffensen på svenske pilsrekord på 7,1 sekund. 7,1 sekund. Det er bra. Da går vi over til semifinalen. Det er det siste innledende runde. Spenningen er til å ta og føle på når dommer A nå trekker. Det er klart at det er et handicap å komme først ut. Oi! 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 Jeg vet hvem svaret. Oi! Basta og Poppe. Basta og Basta og Poppe. Først tar vi semifinalen. Vi må få gulantene på gulvet. Har dere noen kommentar? Det blir beinhardt. Det blir beinhardt. Nei. Basta har gjennom året alltid vært den hardeste konkurrenten, så det er egentlig litt synd at vi møter ham nå, at vi ikke må komme til finalen. Det var veldig sportig sagt. Cup er cup. Basta kan umulig bli mer enn tre denne gangen også. Men, det kan han jo hvis han står på opera. Beklager. Vi har en liten favoritt. Vi har alltid hatt det. Så det er veldig til kontrollmåling her nå. Jeg er veldig dommer enn å være ekstra. Du skifter? Det er tvilsomme manøver i dommerkollegiet. Er du lantene klar med glassene? Nei. Det er voldsom oppvarming. Er du lantene klar? Vi må få ro i salen. Det må være helt ro i salen. Klar? Poppe, 10 sekunder blank. 10 sekunder blank. Skikkelig applaus!
fikk dere nå 4 sekunder av 4,1, 3,9 og 4 blank. Og Barstad, 4.2. 4,2 sekunder. Ingen kontrollmåling. Jeg synes egentlig at skjortene viser en grad av søling som er nok så jam. Da gjør vi takk til andre par i semifinalen. Og andre par er Stephensen og Sandvik.
i Langfredag Open. Stavanger har stilt veldig sterkt i år. De har også måttet trekke enkelte fra konkurransen på grunn av at de hadde for mange påmeldt. Så kanskje skulle de neste år også innføre stafett. Det kunne vært noe. Vi skal ta det opp til vurdering. Ja, det er alle vet at Anneline fant klokka på Felix i fjor. Klokka har hun hatt, hun har pusset henne fantastisk opp. Hun har vist henne her nede i kveld. Hvor er hun? Jeg ser dere klokka. Dette er vandrepokalen i Langfredag Open. Her er det. Det er ikke mange som finner en klokke som stiller den på den måten. Klokka! Klokka den blir i vinnerens besittelse inntil neste Langfredag Open. Da må den forsvares her i barn. Var det noen som skjønte? En tilleggsopplysning. Staffelsen er tidligere sjef for Bobbens klubblokal. Han har en oppgave der. Dilderusen bar. Altså, her står det. Felix Kjeder, 1941, et fantastisk linoleum. Det er vandrepokal. Ved siden av det så er det en del krus. Jeg kan si at det hele Langfredag Open er sponset av Hansa, så alt det øl. Det måtte jo ikke tro jeg spandere. Steiner, få si et ord. Det som jeg synes er litt galt her, det er at akkurat som Steinar sier, det er køpt, det er blodig urettferdig. Og egentlig skulle vært opp til flere som skulle stått her i stedet for meg. Men ok, la shit, la det gå. La det gå sport igjen. Jeg var veldig fint fort over her, man gir ikke fra seg en finaleplass sånn uten videre, og det blir ikke anledning til. Det er klart, det er i alle fall en som har bedre tid enn deg, og det skjedde akkurat det samme i fjor, men køpp er køpp. Ved siden av en del premier, så forskjellige gavebord som blir utdelt etterpå. Vi kan jo fylle en del av disse her. Tror jeg kommer til langt nå at vi må begynne å være med over. Hvordan er stemningen i salen? Han er med! Og jeg ber om at du vil konsentrere seg. Jeg må bli helt tyst i salen. Så jeg regner deg salen. Er duellantene klar ved glassene? Da er vi klar for finalen. Klar. Kom igjen, applaus! Det er rett skal du få lov å overbringe hvis vi gjør det.
Anneline, vi ber om at du kommer fram og gir Poppe en god klem og overbringer din klokke. Det synes jeg vi skal gi en applaus for alle sammen. Var det mer? Og så vil vi kjøre en liten kommersiell. Og jeg vil bare nevne at jeg er her som representant for NUEX, Norwegian Underwater Explorers. Oh, yeah! Det er bra. Da er det Steffensen, og det er andre premier som utdeles. Så vil vi gratulere Torleif. En sikker applaus igjen. Og så presiserer han at vi skal ha revansj ut på natta. Det er snakk om å få i seg flest eggeglass fra 5 liter tungt i løpet av kortest mulig tid. Veldig god.
Og da skal vi få trøstepremier til Bastad, Hole, Johansen, Flagtvedt, Nesgård og Sandvik. Hvem som er i krus? Da gir vi alle sammen en skikkelig applaus som avslutning på blant fredag Open 1986. Og det var at treie, fjerde og femteplass har vi lagt av Boblen Sportssykkelklubb Bergen. Og enda en tilleggsopplysning som skal gi en skikkelig applaus til Kjell Bastad. For han har blitt pappa i påska. Han står på han.